har noe til deg, eller det har kommet noe til deg. Har du det? Fort av med skoene, og så kommer du og ser. Det er jakka og lua. Har det kommet noe til meg? Kom og se. Har det kommet noe til meg? Kom da. Det er noen fra Bergen som har sendt deg en gave. En stol. Hva er det for noe? Slå deg ned. Det er stol. Ja. Hva synes du? Har Markus og Leander og Niklas vært flinke? Hæ? Ja. Ja. Og så har du vunnet. Hva er det du har vunnet i dag? Sjokolade. Life is good? Ja. Ja? Ok. Blir det bra, eller? Ja.